De nye kostholdsrådene anbefaler oss å spise 5-8 porsjoner frukt og grønt. Men det kan jo høres veldig mye ut når vi bare spiser 3 porsjoner i dag. Derfor vil Coop fremover inspirere oss til å spise litt mer frukt og grønt i hverdagen. Litt mer av det her. For så enkelt er det. Vi trenger jo bare litt mer.